En ekte Stabekk-gutt. Du var og er en ekte Stabekk-gutt, Tor Marius, som satte pris på klubben din. Og vi setter enormt stor pris på deg. Du skal vite at vi gråter nå. Vi gråter for deg. Hele Stabekk gråter for deg. Nadderud har mistet en fantastisk person. Du kom til oss på Nadderud. Fulgte deretter med til Telenor Arena. Etter at vi flyttet tilbake til Nadderud, var det mange som dro. Men du ble. Slik ble du en favoritt blant supporterne. Du var en ambassadør for Stabekk. En ambassadør som gjorde klubben kun godt. Du var barnas store helt. En helt vi trengte. Og en helt vi kommer til å savne. Ingen sa det så godt som Tom Stenvold. Jeg er slagen, men jeg står oppreist. Jeg lider, men har ikke vondt. Jeg har dype sår, men arr kan jeg leve med. Hvert eneste sekund med kommende Stabekk-fotball spilles til ære for deg. Du er vår evige nummer 16. Takk for alt, Tor Marius. En ekte Stabekk-gutt. Hvil i fred.